Yo, skål da. Skål. Visste du at Tuborg Pils er en lys lettdrikkende pilsner? Smaken er frisk og preget av en lav malmsødme, en lett syrlighet og lav bitterhet. Betong Bistro, Klag Flavor, kom igjen, kom igjen, kom igjen, kom igjen. Noen mennesker blir fort hekta, for meg tok det tid. Men når jeg først ble kjent med nektaren, gikk det fort på gli. Var rundt 18 og jeg først fikk sansen for deg. Nå er du saken for meg, hvis jeg skal ha det ålreit. I helgene, svelgerne, til borte virker litt nærmere. Skal drikke litt, velmerne, og stikker ut for nærmene. Er piket Trud som sverger til bedriten, skvip som sidere, og lite vis med vin som nipper svip med tid. Glem den der greia, da er jeg mad leia. Glem budeia, vis veien til en bad eia. Som liker pils, og ikke er på seg. Greia, heia heia til alle som er der. Jeg har kanskje et lite problem sjøl, jeg da. Bare det at jeg tar litt for mange øl. Neida, det er litt for alle. Når man først har blitt tørst, så ta tak i en butikk, tralle, kjøp øl og bli først. Første børsten hadde halsen ganske dårlig gli. Men som dere meste går det verste ned med tid. Ja, var rundt 14 og jeg åpna porten til deg. Likte rusen mer enn smak fra alkoholen i deg. Første gangen var det Peders mammas hjemmebrygg, som hadde fredelig del i flere karers hjemmeflykt. Siden den gang har jeg gått og lengta jævlig. Helt til helga, og så bærer det meg helt til helga ferdig. Også innimellom, og det minner vel om alkiser som spinner gjennom livet skit, men flirer selv om alvoret. Takke alkohol er problemet, jeg nei. Men det er mulig alkohol har problemer med meg. Så kom igjen og sprett en øl og begynn å øs. Kornet gjør meg mett, humla gir meg en bøs. Og forresten, rutina her på festen, bestill to pils for jeg beholder resten. Hvilket merke jeg drikker, svarer jeg alt. For den første smaker herk, mens resten smaker bra kaldt. Ok, det kom ut feil, men sjekk det, det er banalt. For uansett hva jeg jekker, så ener jeg alltid falt. Øl er ungdommens kilde, for man blir ungdom i sinne. Selv om du tror du vinner, blir din pung tung og minne letta for tingene du vanligvis ikke ville gjort til tøff mann fra Pingle. Fra blomster til illelos. Og om dette ikke er ille nok, så har vi de som helt klart ikke chiller nok. En drankers livsdom, men glem den greia der. Det skjer nok ikke deg, det får mer å drikke svær ned til hvem var hvem igjen i denne helga. Jeg så hun gikk med deg, ja, og han gikk med hun. Eller var det kanskje meg, ja, som likte hun? Nei, nå gikk det litt i styr, men det er sånt som skal tell. Så bare ordn meg par øl i kveld.